Ah, som jeg kan se meg lei på. Formen i et dikt. Disse rimene som snakker hverandre til munnen. Som koner i kaffeslabberas. Og denne rytmen, det er som å høre en flink skolegutt lese salmevers utenat. Bryt rimene i stykker, flær rytmen vekk. Diktet skal danse som ei naken rå gjennom skogen i mi sjel. Det var på ingen måte noen trette. Aldeles ikke, sa han, takk for mat. Og ordene falt høflige og lette, og blinkende av gammelt islagt hat. Og velbekomme, svarte bare hun, så skjøv hun stolen inn til spisebordet. Mens hennes smale, sammenknepte munn bygget en uforsonlig mur bak ordet. De sto et lydløst øyeblikk på vakt, og lette begge efter nye våpen. Den spisse setningen de skulle sagt, den aller siste beske lille dråpen. Hun følte ordene bli giftig til, den gule fryden ved å kunne såre. Slo ut i henne, hensynsløs og vill, da strøk hans fingrer rådløst gjennom håret. Og plutselig ble hennes øyne fulle, i en avmektig uforklarlig smerte. Hun merket dypt bak hat og nag og kulde, den spente streng fra hans til hennes hjerte.